Halla. Halla. Hvordan går det med Joakimsen? Det er lenge siden da. Ja, det er nok å gjøre. Aldri fred å få. Nei, det er bra da. Fint om den der linsa der blir, det er sikkert ikke billig. Nei, den der driter jeg knakken forrige. Hva koster den greien her? 12 000. På linsa? Bare linsa. Ja, det er en hobby jeg ikke skal begynne med. Det er nok andre dyr også. Har du lyst til å være med å knuse linser, Jonas? Nei, jeg skal ikke røre kameraet. Jeg har faktisk holdt det en gang før. Ja, altså, jeg tror det går fint å holde det, men så lenge ikke du driver med så aktiviteter som jeg driver med, så går det fint. Onlyfans? Ja, det blir så dyrt. Det blir så dyrt, sier du? Jeg trenger ikke å ødelegge enda mer. Så er du klar for dagens agenda? Ja, jeg er vel egentlig det. Jeg må jo ta ting litt på sparket, som vanlig. Jeg har ikke planlagt noen ting, men kan i hvert fall være der og prøve å svare på litt spørsmål til ungdommen og sånn. Jeg har jo kjørt lastebil i 11 år nå, så det har jo vært litt forskjellig. Ikke bare ødelagt ting her. Jeg har jo lært litt da. Eller, for det er derfor jeg har lært så mye. Derfor har du ødelagt så jævla mye. Ja, men jeg er jo veldig flink til å få med alt som går gærlig på kamera da. Da er det klart at da tror folk at det eneste jeg driver med er å ødelegge ting. Det er vel bare positive ting at det ikke går så gærlig. Ja. Da får jeg ikke følgere og vyr. Nei, stemmer det. Du må ha den kue, ja. Men det bestemte jeg for når jeg begynte med det TikTok. Greiene da, at dette her skal ikke være noe sånn der påsminka gull og grønne skoger i sosiale medier som alle andre prosjekter i. Her er det helvete! Det er sånn tømmer, det er ikke den foran oss, men den der bak der. Ikke det sånn tømmer-saker. Ja, det er tømmerbilen. Ja. Det kommer dansende. Hallo? Hallo? Klar? Jeg er klar. Kan jeg ikke si noe løpet? Skal jeg gjøre det? Ja. Den er god. Å, fy faen! Så jævla fett! All right. Jævla sjef! Hva er det du driver med her? Takk, sjef! Jeg hender på den. Det var hyggelig. Ha en fin dag! Gjør leksa! Ha! Hallo? Ha! Er det på den igjen? Det er på den igjen. Er det på den igjen, ja? Det er bra det. Vi sto og snakket om at det var så glatt her, og så var det sånn helling nedover. Så tenkte jeg at det hadde vært fint hvis du hadde trynet på første kick-off. Nei, da var det skikkelig TikTok-materiale. Så det bare detter ned. Jeg har en kaffe til, jeg må bare også. Uten Space-kaffe, han er Jonas Henriksen. Ja, Henriksen Solutions. Jeg kaller meg for det. Jeg må ta alt på sparket, jeg vet ikke hva sier du om det er noe jeg skal si, eller... Har du ikke skrevet tale? Nei. Det ender ikke! Ja, det ender ikke! Det er call and response. Ja, men det kommer litt an på hvor sammensverket de gjengene har blitt. De har ikke gått mange ukene i klasse sammen, eller? Nei, det er jo kommet en del fra VG, ja. Jeg tenker det er lettere hvis de har fått i seg litt alkohol, men det er kanskje litt vanskelig. Nei. Dette minner meg litt sånn der, når du står og piner deg med NM- eller chatting-opplegget. Det er akkurat samme greiene her også, bare at du må stå og snakke. Ja, jeg er ikke noe... Det er veldig merkeligere når du legger ut... Det er fælt at vi piner deg her. Først er det. Stakkars. Dette er meg klare. Først er jeg ønsker velkommen. Hei, ja. Så skal assisterende rektor se. Var du seriøst her? Rektor kommer der og må passe seg. Det er en bra ryggekamera i den bilen der. Jeg tror han har ryggekamera, ja. Store maskiner. Store maskiner. Det er det barn-tv-opplegget der. Store maskiner. Helt klikka, vet du. Se bilen der, den der. Den der? Tror du den bilen? Ah, ja. Nei. Ironia, jeg begynte å lure deg bare billigst. Nei. Den er dyr. Jeg liker allerede jeg går ut av bilen med Jonas, så plutselig bare blir det gjenkjøpt med en gang. Ja, du var jo rett på famous. Men jeg blir litt sånn videregående, og så er litt sånn seerne mine kanskje 16 år eller enda under igjen, og så hvem er det ikke som går her da, tenker jeg liksom. Ja. Litt sånn. Hvilke linjer er det som er på den skolen her da? Er det fagskolen? Er det ikke... Nei, det er jo vanlig med sikkert... Er det ikke yrkes? Det er jo... Jeg mener det, er det ikke? Det er jo mye yrkesfag sikkert, men de har vel en eller annen studiespesial. Det er usikkert. Ja. Hei, du kjenner onkeren min, du. Hvem? Ragnarkungen. Ja, han ja. Med Dino. Skulle kjøpt sånn der, Jonas? Jeg hadde jo nesten sånn gammel den, men den havna i fjellveggen. Jeg ser ut som den har gjort litt jobb med den, da. Og dritkul. Ja, det var kul den.
142, når jeg var I forsvaret kjørte jeg 143, og det enda tøffere med konverter I lavsøret. Hadde du Michelin-gubbe på toppen da? Nei, det fikk vi ikke. Nei. Da lurer jeg på om, hva russere hadde sagt hvis de kom, i militærbilen med Michelin-gubbe. Jeg så liten! Herregud! Noen ganger så må jeg få kunne ta igjen, jeg også. Nå er det mye! Jeg holdt på å si pasta fra kranen, men det var for feil å si. Ja. Det så søt. Så søt. Å, søt da. Det ikke størrelsen som teller, vet du. Det hvordan du gjør jobben. Det kjedelig det der når vi må dra hjem, fordi at... Ja, men... Utstyr! Rødt kort! Ikke riktig. Det klart det mye man kan gjøre med stillinger og sånn da, med støttebeina og... Fy faen! Det var jo fælt av mange plasser her, da. Her alle plassene skal innom, da. Der for eksempel, der kan du ta alt av førerkort. Det har vært en opplevelse. Alt av muligheten der. Ja, ja. Så Notodden som jeg mest kjent med, da. Ja. Ja. Der, ja. Dette vel alle plassene vi skal stoppe. Ja, stemmer. Jeg synes det veldig fint de som har satt opp Kirkenes og Vadsø på kartet. De kan norsk geografi. Dette Vadsø ikke der! Se på Vadsø! Vadsø mer utover, da. Det ikke der! Altså, Vadsø ligger ja. Der, og Kirkenes ligger der. Ja, altså, se hvor Kirkenes ligger! Det vel... Det vel ikke det Karasjok som ligger der, da? Det blir det geografi-tiden. Ja! Vi skal se kalkekar. Er det ikke en fordel å kunne hvor man skal når man kjører lastbil, da? Ja, men det her blir jo at kartet ditt feil. GPS-en viser ikke riktig. Trenger GPS, du må vite hvor du skal, det går fint. Så da har vi kommet på plass her på Glemmen videregående. Dette det første stedet den begynner. Dette kickoffet, eller starten da. Så vi litt tidligere ute, som du ser. Vi skal begynne med litt forskjellige ting. Folk kommer til å tale og snakke litt, som du ser på scenen I bakgrunnen her. Og som du ser, så har det kommet en lastebil allerede her. Jeg synes det var dritkult. Gammel Scania. 142. Det var gamle, sånn interkule og sånn gamle logo som var før. Den var dritkul. Med sånn Michelin-gubber og greier. Så det vel litt nyere Scania, som du ser. Tømmer. En sånn liten sånn der... ikke hva den lille greia der heter bak, men... Den som måtte laste på tømmeren, så ikke jeg tar feil nå. Ikke hva Jonas kalte den her igjen, men... En som drar med seg container, så ikke jeg tar feil. Så har vi en buss. Nedover her så har vi den kule Viking-bilen. Viking skal ha designet på bilsen, ass. Du, eller? Følg drømmen, ikke strømmen. Yes. Begge to. Det viktig. Kom litt an på hva drømmen din med. Jeg kan... Ja, hva din drøm? Det nye ting hver dag. ADHD-en sørger for det. Åh, oh, litt av det. Åh, oh, skal båt. Åh, oh, nei, selger det. Her da, de kommer til å ta veldig, veldig godt vare på dere, sånn som du gjorde med meg. Det sånn Østfold-greie. Ja, det var jeg fikk spesiallaget. Jeg ban, jeg må få prøve det. Først I vaffel. Østfold-greie, den her. Ja, det var sånn. Passe. Er det bare ytterslekka, eller? Bli et med kjettingen, vær som kjettingen. Det jo direkte flaut. Røsker og river kjettingen. Jonas, du må bli som kjettingen. Vær som kjettingen. Bli ett med den. Hei! Da bør dere slå, selv om dere aldri har tatt en kjetting før. Så jeg sniker meg bort det typiske du ser på en videregående. Gladdelingen, og her har vi funnet det. Og se på den! Det en grom dag. Det
Hvor mange kubikker er det der? 50. Det der er jo det grommeste da. Ja. Lille jæveren der. Og den er til straks for 3000 kroner som ser på. Yes! Du hørte hvordan Mikael sin høres ut, den var oppe av deg. Den. Ja. Den bråker. Det er liksom sånn at hvis du setter en gjennomsnittlig ungdom på den, da, så ser det greit ut. Men hvis jeg skal på den, så ser det ut. Da skal du få se. Du må prøve å sette deg på den. Ok, hvis du får holde kamera og filme den. Der er det, ja. Ja. Her på Tremus er det. Så tar det støtta, da. Jo, altså, det ser jo ikke så ut. Det, altså, det ser jo ikke så ut. Det verste er at du... Det ser jo litt... Det ser jo litt. Altså, du får et problem der, da. Ja, litt. Svinger. Ja, du får et problem der. Men... Hvis jeg får meg sånn her, så kan jeg skrive på det. Da måtte jeg sitte sånn her, tror jeg. Sånn. Det så litt ut. Der går det faktisk sånn. Da får du litt mer sving, da. Det så litt ut. Men han var jo ganske myk, da. Ja, jeg hører ofte at setet er mye mykere enn... Når du får tilbake lappen, vet du. Ja... Spørsmålet om jeg tør å kjøre den i trafikken, da. Fy faen! Kan du være med i vloggen, eller? Ja. Kan du kjøre bussen? Nei, jeg kan ikke kjøre bussen. Men bare få inn. Har jeg sett på om du er sikker, eller? Ikke spør meg, jeg er ikke noen bussjåfør. Jeg tror du spør om det er feil time til å være bussjåfør, for å si det sånn. Det er åpne med å kjøre. Skulle fått bussen der ditt til å komme, vet du? Ja, Rob, ja. Ja, jeg skulle fått Norway Rob. Perte litt, perte litt. Perte litt, ja. Da er det Østfold-dialekt her, ikke da? Den driver så det tuter. Ja, lett tilgang, da. Faen. Neste holdeplass er... Ja, neste. Har du billett? Nei, dessverre. Nei. Kan jeg få kjøpe en overgangsbillett til... Overgangsbillett? Maur. Maur, da! Så ja, kanskje du forklarer litt hvordan denne bussen fungerer? De bryter han og sånt. Tror du jeg kan det her? Ja, det tror jeg. Du har jo god transportlogistikk. Ja, men jeg tok jo ikke så mye buss, da. Eller, ikke en buss, den. Altså, jeg tenker ikke å ta mye buss, men... Her er i hvert fall du velger når du skal ha den i drive, neutral, revers. Og det er vel et svingende gir, regner jeg med. Jeg lette etter hvor dørknappen var. Ja, her er det. Der, ja. På den og bak. Du måtte informere på mikrofonen da, at dørene lukkes. Hvor er det? Du, jeg tror faktisk... Er det bussjåfør? Ja, det er bussjåfør. Ja, det var billig. Det var billig. Velkommen, Bård. Alle, jeg sa... Er det hedder her? Så sniker på! Er det ikke leggende bussen her, eller? Ja, litt dårlig med det. Skal ikke lade litt? Trykk på den her svarte knoppen der, og så snakker vi med. Men det er veldig hyggelig at du er med på turné. Ja, gøy å være med. Ja. Det må jeg si. Jeg tenker sånn så mye som jeg har tatt buss. Ja. Jeg vet hvordan jeg gjør det. Og sånn annen ting, at de sitter jo da i penskjorte og slips, som regel, for det er jeg bor i hvert fall, da. Ja. For de har sånn typisk sånn der skjorte, og så kommer en lastebil, da. Som har sånn arbeidsjakke. Veldig forskjell, altså, jeg tror det er utsjåfør begge to, men det er veldig forskjell fra hvordan en bussjåfør ser ut til en sånn lastebilsjåfør. Ja, ja. Ikke at det er så mye penklær med meg nå, da. Du har hatt skjorte og slips. Ja! Så bare velkommen ombord her nå. Nei, jeg har vært tomt. Det er ingen som vil være med. Hvor blir det? Det er stakk. Gav faen ikke lenger, altså. Hallo, kan jeg være med? Ja, hopp på. Her er gratis billetter. Gratis billett i dag? Ja, ja, ja. Kom igjen. Hopp på. Tusen takk. Den spesielle bussjåfør vi har i dag, det er Joakim Ottersen fra YouTube. Kom nå bort! Jeg tar taxi. Tar taxi? André vurderte livet sitt akkurat i 2 sekunder. Å, det er så bra, ass. Altså, det her er jo... Hæ? Det her er her. Vent da. Jeg skal få døra fra. Å, for en service. Ja, en service er stilt. Det er bra. Se på det her. Å, fy søren! Sjekk det her, da. Det her er sånn jeg vokste opp med, vet du. Tenk at fatterne sikkert, jeg vet ikke om han, ikke akkurat den da, men den type hvordan lastbilen var før. Tenk at fatterne sikkert, han sikkert driver og tatt kjøretid på deg, vet du, på 80-tallet. Ja. Det er rart, det er veldig rart å tenke på. Å, det var dritkult! Det er med den kledet, du. Takk. Å, det var dritkult! Men du har merket det før, for gamle spiller seg rattet så stort. Ja, det er for at servostyringen sikkert ikke var like bra, så måtte ha liksom... Det ligger opp, litt mer moment. Det ligger opp til å bare... Ja. Slakk og styrer snek. Ja, du ser det her når han står stille og har rattlås på. Du ser jo. Det er mye slakk å fansere. Det er livsfarlig. Det tenkte jeg ikke før på. En annen ting er faktisk ikke setebeltene her. Nei. Faktisk ikke. Ja,
Bra det, nei. Hva slags glass er det du har med deg? Trøkker. Nei, det sjekket jeg ikke. Kanskje jeg tror sjekke det før man kjører? Jeg tror det er tom power. Nei, jeg er ikke, ass. Grunt, ass. Du får sånn gammel følelse av det her, ass. Det er kjempekult. Tatt vare på sånne ting som det her. Nei, det er for så mindre fra gamle spil, ass. Det er ikke noe vognkort eller noe. Tipper den ned fra midten av 80-tallet. Ja, også egentlig. Så sånn var det for 40 år siden. Skive. Det har du sett for, eller? Ja, før måtte du skrive på skiva når du startet og stoppet, sant? Den er det mange som har jukset på. Den er det mange som jukset på. Det gjør du der på siden, ikke sant? Trikset er at du stiller tilbake klokka før du laster. Nei! Altså, du laster, så kjører du, og så tar du ut skiva, så sitter du frem klokka igjen. Det får du ikke gjort, men du putter pokken i deg den dag i dag. Den er litt tull, da. Den er litt vanskelig. Skal ikke kødde med klokka. Oi, nå er det seriøs her. Skal ikke kødde med klokka. Å, fy faen, så bra, ass. Nei, skal vi komme oss i den nye lastebilen? Og her har vi... Adrian og... Noah. Dere skal bli yrkesjåfører, jeg ser det på. Ja. Må det, vet du. Skal det. Kan jeg gå på VG1 nå, eller? Jeg går VG1, og du går VG2. Jeg går VG2. Går du VG1? Ja. Du trodde han gikk i klassen, ikke? Nei, jeg tror ikke. Nei, da. Jeg går TIF VG1 nå. Begynner å gå transportlogistikk VG2. Kult. Glemmer den forhåpentligvis, da. Ja. Jeg har lyst til å gå transportlogistikk, men det er fullt. Glemmer, så... Ja, men du går på VG2 nå? Jeg går VG2. Jeg går industri. Industri? Mekanik? Ja. Men det går an å ombestemme seg. Det gjør det. Du kan bli yrkesjåførlærling, selv om du går på VG2. Det kan jeg. Jeg skal det. Du får bare litt lenger der til. Halvt år. Nei, jeg vet hva det er. Jeg tror du sleter. Er det ikke elektrisk? Åja. Har ikke du sett det, Fredan? Jeg hadde bil med sånn igjen. Ja, du hadde det, ja. Gamle BMW. Du driver og drar, ja. Gamle BMW til pappa. Jeg klarte å ødelegge den ene spaken. Så det begynner gikk ikke ned, for å si det. Nå koser du deg, da. Det var litt for gøy. Det var litt for gøy. Og så har du penger, så du skal kjøpe den. Og så får du et bra bilde av... Ja. Det må bli kjent. Det er jo dritkul. Det er jo dritfett. Det er jo faen. Så klin og det. Det var det. Altså, først når jeg kom inn på plassen her, først så var den her, jeg bare, Ja, det var det første jeg så når jeg kom der. Ja, jeg bare sånn. Ja, så er det vikingskalen her nå, da. Ja. Det var veldig bra gjort. Alle vet at han egentlig kommer på bussen. Det var bussen som stjerner det. Du må bare vike for å smekke deg i huet med en døra, men det... Ikke at du står der! Må ikke stå så nærme, du. Det er så gøy. Gøska. Ja, for du får så typiske sjåførtrekk, vet du. Og så sitter han i personbil, vet du, og bare, å nei, så stemmer han er mindre. Det var en annen kompis som jeg som sa, han hadde vært med en annen menn på tur, og han er vant til å se på sånn bruskiltret, om det er, altså, du kommer under, da. Så satt han liksom, sånn, og så bare sånn, så sa han, du er ikke på jobb nå? Åja. Sånn skadet blir trafikken. Jeg følger med på høydeskilt, da. Ja, du skal jo ikke når du sitter i personbil, da kommer du hvertfall under. Plutselig, som regel, så gjør du det. Plutselig så er det en halvmeters høy bru, vet du. Altså, den bussen igjen når den er fra. Går du å ta lufta på denne ordene her, da? Sitte folk og bare brrrr. Det gjør du! Det gikk skottet til Jonas. Ja, det er siste delen av showet. Du kan sette HSS. Den med lengst krav. Ja, den er tøff. Ja. Den med lengst krav er tøff. Og så ser jeg på det. Deilig. Jeg hører ikke meg tute med luftom. Veldig gira, kjente. Ja. Den skaden der er gjennomført. Hvem var det? Begge to? Viking sin. Ja. Jeg synes det er ivrigt lyset. Jeg kan presentere deg verdens kjedeligste lysbjelke. Her har vi HSS. De har kjørt helt fra Sandvika i dag. Yes. Og det er langt. Så det blir overnatting på vei hjem. Gjør det, ja. Nei, det må spisepause. På lasteplanet, eller? På lasteplanet.
Jeg kjører personbil. Det er ordentlig. Jukser! Han Lasse, han heter Bil til etternavn. Lasse Bil? Ja, Lasse Bil. Lasse Bil, ja. Nå skjønte jeg den. Han har en del tørre, men så kommer det noen gullkorn innimellom. Det er bra. Lasse Bil. Lasse. Det er så tørt at det er bra. Lasse Bil. Nå satt han seg oppi. Ikke med dævert, da. Da kommer den tuta, vet du. Men du vet at dette her er han Spennbom. Ah! Og så sier du... Der, jeg kom en, ja. Oh, hei. Nå sier du, jøss. Hvem er du, da? Spenn. Si det til han. Jøss, hvem er du? Bom. Spennbom. Du kommer oppfølger, da. Kommer oppfølger? Ja, han er jo... Øyvind er i farta. Han er grillig. Det blir nøyd. Rart å ha. Ja, nå vil du prøve. Nå har du altså lyst til å prøve å sette bare gratis en krambil. Ja. Den største kran også. Hvor høyt den går, da? Nå er det vel 31, cirka, som står der. 31? Kan holde 800 kilometer. Wow! Hva du pleier å dra med det her, da? Alt mulig, eller? Da blir det gammelt kjøkkenutstyr. Hytte. Jacuzzi, ja! Basseng er jo populært nå, eller ikke? Det er litt sykt å tenke på hva du kan få med deg, liksom. Ja. Det er gøy, ass. Nei, jeg må... Hva var det du sa? 16 tonn på siden av bilen? Fredrik Benseng. Sjåføren, kan du få opplæring fra hans helveste Fredrik Benseng? Opplæring til hva? Hva de forskjellige tingene blir? Det er det jeg lurer på også. Hva er det jeg skal lære? Lære da, bli yrkesjåfør. Ja. Dæven! Ja da. Snakker vi. Og det var ordentlig luft der også, i setet. Ja. Helvete. Så er det god oversikt der? Ja. Må du beskrive hva du føler? Du. Jeg føler troen. Må ikke gå for dypt her nå. Nei, jeg føler en framtid. Det var litt mer moderne her. Ja, det var det mer moderne. Sykt gode seter også. Hvilken modell er det? Kan jeg få prøve deg? Se her. Å, herregud! Nå! Nå snakker vi. Nå snakker vi. Snakker vi ordentlig greier. Å, yes! Nå er vi i gang. Fy faen. Ser så bra ut. Kranersen. Kranersen, ja. Har du lyst til å prøve kranen av, eller? Ja! Ja! Klar? Det her er meg i min naturhabitat. Det her er for gøy. Hvor du jobber som lastebilsjåfør. Hva gjør du nå? Det var han! Du har mulighet til å starte fra liksom fra... Det er kult, da! Askjern bil! Lastebil Jonas Henriksen. Det stemmer. Hvordan har du det? Har det veldig bra. Nyter sola. Masse fine ungdommer og mye bra folk. Ja. Beskriv hva du ser rundt deg nå. Del ivrige firmaer. Det er en idiot som skal prøve seg til krami. Nei, jeg har ikke spaken i dag. Vi fjerner deg. Hva, beskriv hva du ser. Nei, nå ser jeg en som står og viser frem en HMF 8520 92 tonn meter kranbil. Nei, den er 85 tonn meter, regner jeg med. Du har greia på det. Så de står nå og liksom briefer om hvem som har størst kran og sånn. Og så kjenner jeg at det ringer en telefon her som er en ansatt som jeg må ta. Ja. Det var hyggelig å prate med deg. Hallo? Det var en hurtig opplæring. Det her er sving. Det er så barnslig det her. Kan han vente? Kan, men utføringspunktet skal ikke
litt forsiktig. På tur. Han andre følte seg overkjørt. Han bare forlot oss, han. Han følte seg overkjørt, så vidt han tok den han. Ja, det var han god på. Ser ut som en sånn der robotarm som kommer og tar deg opplegg. Åh, hjelp! Nå. Jeg er over unna. Nei, det er gøy. Krav, det er gøy, altså. Ja, Jonas har vi gjort litt før, tenker jeg. Ja. Jeg har kjørt større kran. 95 meter, han har bare 85. Yeah! Så, da var vi brått tilbake her på kontoret. Dette her var fra dag 1 på Følg drømmen, ikke strømmen, fra Glemmen videregående i Fredrikstad. Kjempegøy å se mange som møtte opp. Jeg selv synes det var kjempeartig, fordi jeg fikk lov til å prøve å sitte i ting, og lage stemning, lage morsomme klipp, mange av dere digger. Jeg liker å lage sine videoer sånn her, jeg synes det er kjempeartig. Og egentlig stemningen rundt det var kjempebra stemning, mange som møtte opp, og møtte mange av dere som ser på meg. Det er altså, mange på Glemmen som kjente meg igjen, og var sånn her, åh, hva gjør du her, og jeg var ikke måte på. Det jeg synes var mest gøy, det var jo egentlig når vi møtte på dere, som sagt, og plutselig var jeg inne i bussen og skulle gjøre noen greier, og plutselig så skulle jeg inn i andre lastebilen som var gammel, gamle Scanian, som var rotøff, og så brått ble jeg parla meg inn i en kranbil. og han som har den bare sånn, vil ikke prøve kran? Jeg bare, jo. Det som er litt gøy med kran da, er at fatteren min har jo kjørt kranbil i mange år. Litt mindre kran, eller mye mindre kran enn der, tror jeg. Men han kjørte byggevarer for Maxbo en periode. Eller har vært med min far når han kjørte det for mange år tilbake igjen. Så for å prøve kran kjær den dag i dag, det synes jeg var kjempegøy. Nei, alltid moro å prøve nye ting og prøve ting jeg brenner for og er ikke måte på. Og selvfølgelig er jo lastbil Jonas med på det her også. Kjempegøy. Vi har noen dager igjen av dette opplegget her. Dette her var for sagt fra dag 1, fra rute 1 på Østlandet. Og neste video, eller da i morgen, ifølge rekkefølgen av videoen jeg gjør, så skal vi en tur på Ullevål, avdeling Etterstad da. Midt i hjertet Oslo som har dette yrkesfaget da. Og neste dag der igjen, så skal vi en tur på Jessheim. Nei, kjempegøy å se folk trives og synes faget er interessant, og jeg synes det er kjempegøy. Så om du liker videoen sånn her, og vil se mer typer som videoer som er fremtiden, så husk å kommentere, like og abonnere. Og så snakkes i en anledning. Ha det godt, folkens!